presentere Tippen. Tippen er en stolt bakhårdskatt fra Målinga. Han 12 år og rang nummer 99. Tippen håper å få mange nye venner blant barna her på Ullevål stadion I kveld. Og nok en gang hjertelig velkommen da til Ullevål stadion. Først av alt dagens maskotter. Brødrene Erik og Joakim Heier. Erik 9 år gammel, Joakim 7 år gammel. Begge spiller fotball for Bødalen.